Yeah.
Ingen har jo... Nei, det nesten sånn her. Men alle har jo ikke hatt noe som veldig tidlig. Skikkelig med, liksom. Not really present. Make something straight. Eller blir det noen ganger? Det veldig, ja. Thank you.
gonna film the whole thing? I think not sure because the battery. Yeah. Resten av solen rører med sinsen kommer nå.